Reise har startet, og hvem spent? I alle fall jeg. Det som gjør rookie-programmet så viktig for Dirt Offroad-serien, at det frontes av seriens største stjerne, AJ, seriens suverene ene. Der ble det grønn. Reise har startet. Skills, my friend, you are dominating right now. In fact, I think you spend so much time in first place, you're starting to lap yourself.